gode fagvert. Hvordan er det, Anders? Har publikum begynt å sende inn spørsmål, eller? De har vært så flink. Så bra. Det har vært en aktiv publikum, og det har vært mange gode spørsmål. Og vi skal prøve å ta noen av dem nå, så jeg begynner egentlig med et publikumsspørsmål først. Til Narvid. Du kom inn da, det undersøkt hvor trærne kommer fra? Og da, hvilke skader eller senskader de eventuelt vil ha fra de områdene de hugget? Ja, altså, Østerrike så har jo samme problemer som oss. Det gror igjen. Og vi har vel en forsikring om at det gjenplantes trær der det hogges. Sånn at det en bærekraftig produsenter. De som produserer massivt tre i Østerrike, de sitter ofte på som skogeiere også. Så de har en egen interesse i at skogen skal komme tilbake. Ja. Men skulle du ønske at norske produsenter kunne tilby det østerrikerne tilbyr? Ja, helt klart. Nå kjører jo vi mesteparten fra Østerrike på tog, da, sånn at vi klarer oss å redusere belastningen i forhold til det. Det produseres jo noe massivt tre i Norge, men for oss i store prosjekter så er det da produkter for små, rett og slett, til at vi klarer rett fysisk. Rett fysisk for små, ja, til at vi klarer å få økonomi i det. Jeg vet også at det er på trappene en stor produksjon av massivt tre i Norge i løpet av året. Så det kommer. Så prosjektet våre og flere av de andre studentboligprosjektene, blant annet i Tromsø, Ås, Halden, Haugesund, som er bygd i massivt tre nå, har vært med på å skape et marked, sånn at en produsent har sett at det er et behov for at det er mulig å tilfredsstille et behov i Norge også for massivt tre. Strålende. Per F. Jørgensen. Jeg har fått to ganske likelydende spørsmål fra salen, så jeg prøver å ta dem sammen. Og det handler mye om økonomien til prosjektet. Gjerne da litt med nedbetalingstid og så videre. Kunne du sagt litt om det på Campus Evenstad? Ja, jeg burde ha sagt noe om det i foredraget mitt. Slik det er, så satte Statsbygg krav også til økonomi inn i prosjektet. Det vil si at bygget som sådan med energiløsning skulle ha en målsum, altså en sum som er en del av kontrakten med entreprenør. Og det skulle ligge på nivå med tilsvarende andre bygg, altså det skulle ikke være noe dyrere. Men rent tilbakebetalingstid på selve energiløsningen har man jo da ikke regnet inn i og med at den er en del av pakka til bygget, og at vi har og det er også noe av grunnen til at vi har forenklet de tekniske installasjonene. For øvrig så bare en liten kommentar. Det er norsk produsert massivt tre som er tenkt bygd der, men det er jo fordi dimensjonen er mindre. Fliser dere bruker det? Hvor kommer den fra? Det, nei, det er ikke avgjort enda, men det er nærområde. Det er ikke, så det er ikke inngått noen kontrakt om flis, men det er noe vi jobber med nå. Og det er altså enten rett i området, eller Elverum, eller litt nordover. Det er der vi leter etter leverandører. Kortreist, altså. Ja. Ja. I forbindelse med fotavtrykket og SEB-nivået, er det tatt med energien som brukes for å få flisa ned til under 18% fuktighet? Ja, det er tatt med. Bengt Østling, vi har også fått et innmari godt spørsmål for salen til deg. Hva synes du nå om at norske myndigheter i praksis åpner for fri bruk av ren energi eller elkraft i oppvarming av nye bygg? Det er jo samme sak som i Sverige nesten. Der man egentligen försöker hitta ramar för ett hus och mäta på mätt energi, alltså köpt energi. Men i Sverige har vi i alla fall valt att, än så länge diskussionen pågår i Sverige, men där har vi i alla fall valt att man får en faktor 2,5 gånger om man använder el kontra värme. Vilket gör att det blir bättre, men ändå inte riktigt bra i vårt perspektiv. Riktigt. Du snackade om skräddarsöm i lösningen, att man olika kunder har olika behov och önskar. Vem är det som ska ta kostnaden för det? Ja, det är en konkurrensutsatt marknad. Ska vi överleva på marknaden så måste vi hitta lösningen. Mm. Det är så. Vi har inte
något monopol på värmemarknaden. Utan vi har ett naturligt monopol därför vi är ganska stora, men vi måste hela tiden anpassa oss efter kundens önskemål. Och oftast handlar det om prismodeller. Klimat är väl så, ja, vi vet, vi har låg klimatbelastning på vår fastighet, men det handlar helt om prislapp. Och då handlar det bara om prismodeller oftast. Hur hittar man ett betalningssystem? Audil, ja. Du var også så vidt inn på det, og Enova har jo nå et prosjekt der vi støtter sanntidsmåling i stor skala. Kunne du sagt litt mer om prosjektet, og hvorfor vi gjennomfører det, og også gjerne litt om hvilke tilleggsprodukter som vil bli aktuelt? Ja, vi gjorde jo en utlysning i fjor, fordi at nå blir det innført krav til toveismåling. Alle norske husstander skal få det. Men kravet er jo ikke så strengt at det er noe mer enn det. Og vi tror jo at for at forbrukerne skal få for at vi skal få nytte av den innføringen i form av en mer bevisst forbruker, da, så er det noen tilleggstjenester som utvikles. Og da lyste vi ut en konkurranse blant til norske kraftselskap. 7 selskap fikk støtte fra Enova. Og det skal da kjøres demoprosjekt til ca. 25 000 norske husholdninger. Og da er det ulike typer løsninger som vil kjempe på plass i de forskjellige regionene i Norge, da, som gjør at forbrukerne får for eksempel ulike type informasjon om sitt eget strømforbruk på mobile plattformer, for eksempel, andre typer displayløsninger. Det kan være styringssystemer knyttet til de ulike varme- og energikildene i huset som kommer på plass. Og alt dette vil vise om på en måte, den type informasjon til huseieren gir en effekt også på energiforbruket. Vi tror jo det, og prosjektet vil vise det. Men vet vi noen ting om det i dag, altså, om ja, bruken av, for det er jo smarte strømmålere dette ja. Her. Tanken er vel at folk skal bruke mindre strøm? Det er tanken det som er at folk skal bruke mindre strøm, men det studier fra andre land viser, det at det holder ikke å installere en smart måler i kjelleren, og så ha en døra. Man må faktisk få et, visuelt forhold til sitt eget forbruk. Man må få mulighet til å styre forbruket sitt. Først da blir går energiforbruket ned, når du får den muligheten. Og det gjør jo den type løsninger som vi skal få demonstrert i dette prosjektet. Her, da. Og det, vi ser det fra andre land at det må til den type enkelhet for at det skal ha effekt. Ja. Audil, du snakker jo om dette med området og at vi må få til et samspill mellom ulike aktører. Her har vi jo ulike aktører på plass. Ja. Jeg blir litt sånn nysgjerrig på hvor stort definerer man egentlig et område? Ja, det kan være alt fra en by det, til et område, for eksempel sånn som vi så på Moholt. Det synes jeg er et godt eksempel der de viste frem at de har overskudd i enkelte områder. Da har de koblet på deler av den gamle studentbyen som nyttiggjør seg den energien. Det er den type tenkning som vi tenker vi må ha mer av. Og så er jo Moholt studentby såpass stor at man kan få til en sånn fleksibilitet, men ofte så er det jo så ikke så store områder, og det er et enkelt bygg man setter opp med en eller annen lokal produksjon. Og vi tenker at da må aktørene faktisk spille sammen for å få til det. Og hva skal til for å få til det? Det er jo det vi lurer litt på da. Mm. Er det noen av de andre herrene i panelet som føler at de kan svare litt på det? Hva er det som skal til for å få til et bedre samarbeid og samspill? Per, du så jo veldig sånn ivrig ut. Du satt og nikket i stedet når Bengt snakket også. Ja, altså du har sagt mye av det som, altså mye fornuftig rundt dette. Jeg er veldig glad for at Enova nå får og setter i gang virkemidler rundt det. Store barrieren er jo de, at det er forskjellige eiere ofte. Mm-hmm. På Målt, på Evenstad, er det én eier, da er alt mye enklere. Men når man skal inn med flere eiere, så er det jo et både økonomi, altså hvem, fakturering, momsregnskap, det er alt avtaler. Og det er her Enova kanskje kan komme inn og gjøre noe rundt dette. Fasilitere det. Ja, jeg har ikke fasiten jeg, altså, så det er... Det her er, jeg regner med at dere har arbeid på gang på dette, eller skal sette i gang dette for å utrede hvordan kan dette løses. For det er jo ulike forretningsmodeller.
som vil være, men at fjernvarmeselskapene for eksempel kan spille en sentral rolle som du pekte på, det er overbevist om. Vi tror at, jeg synes jo det var artig å høre på den datacenter-tanken din. Hvem er det som er initiativtaker til det? Er det varmeselskap eller er det et næringsvarmesamarbeid? Det er jo et godt eksempel. Initiativtageren er jo egentligen vi från början, alltså ja. Som energibolag. Men vi gör det med, tillsammans med naturligtvis industripartner på datacentersidan. Så delningen är ganska tydlig. Vi löser energisystemsfrågan, energiförsörjning och ett hus, ett skal, alltså bygger ett klimatbra hus. Och de löser allt inom nätet. Så det är ett samarbete, väldigt så win-win samarbete. Ja. Gott exempel. Tiden løper fra oss, men en sånn veldig kort konklusjon er at ja, samspill er bra, men det er noen barrierer og noen hindringer som må løses, og den utfordringen går selvfølgelig til Enova i denne sammenhengen her. Tusen takk til panelet, tusen takk til dere som har stilt spørsmål. Fortsett å kommentere og spørre. Da kan dere få lov til å trekke tilbake. Og de som har lyst til å fortsette denne diskusjonen kan gjøre det i pausen som vi skal ha nå. Alternativt så kan du også bruke pausen til å forflytte deg, for nå deles vi i to, som dere ser på skjermen bak meg her. Så er det sånn at her i det som kalles for Kosmos 2, navnet på dette rommet, så fortsetter vi med det konkrete næringsbygget etter pausen. Mer spesifikt så skal vi da snakke om hva det egentlig koster å bygge grønt, og hvem som bør ta den kostnaden. I Living 4, som da er ut til venstre, forbi resepsjonen og inn til venstre gjennom baren, så er det et rom igjen der. Der er det energieffektivisering i offentlig bygg som står i fokus fram til lunsj. Og da er det Enovas to brekke som er verdt for den. Jeg nevner samtidig nå at etter lunsj så fortsetter det en annen sesjon der inne, som handler da om bolig, energismarte løsninger i boligene våre. Så har jeg bare en liten praktisk informasjon til de som hadde tenkt å gå på pressekonferansen for Enova-tilskuddet som var satt opp 14.15, så er den nå fremskyndet med 2 timer til 12.15, det vil si at dette skjer da i lunsjpausen. Og den vil holdes i møterom Luna 1, som er ut her til høyre opp trappa, og så er det det første møterommet du finner på mezzanine der oppe. Da, folkens, er det på tide å ta en pause, gå ut, møt nye folk, snakk med gamle kjente, ta en kaffe og gå på do, men vær tilbake igjen her eller i Living 4, 10 på 11. God pause!